Hjertelig velkommen til Trondheim Forsker Grand Prix. Forsknings Grand Prix for min del, det har vært veldig spennende. Noen ganger litt tøft, stort sett utrolig artig og spennende. Jeg meldte meg på Forsker Grand Prix fordi at jeg tenkte at det var en god mulighet til å øve seg på å formidle det som jeg jobber med. What I got out of Forsker Grand Prix is the ability to make my science myself understandable for hopefully everybody. Utrolig god trening i å bygge opp en pitch, i å øve på den, tenke gjennom alle de små detaljene da. Hva slags ting en kan ha med seg på scenen. Så i min presentasjon så brukte jeg blant annet et spesielt par med briller, og jeg brukte en legefrakk. Så helheten rundt det å formidle, jeg tror ikke jeg kunne fått noen annen plass. So right before you go on stage, you hear that people are watching your video, you hear them laughing about it, like funny scenes, or then also start applauding, you're like, oh shit. Men å så gå ut på scenen og bare kjenne at alle øvinger kicka inn var veldig deilig. Det er noe av det artigste jeg har gjort. It's really interesting how these kind of feelings can be so close together. Noe av det som var veldig spesielt med opplevelsen på byscenen, var det å se de andre fremføre sine historier som man selv på en måte har vært med og sett blitt unnfanget over tid. Da. Og så var vi bare en så utrolig bra heiagjeng. Og det var så gøy å se at alle gjorde det utrolig bra på scenen. I would definitely recommend it to any PhD. You really should join Forsker Grand Prix. It's a great experience. You learn a lot about yourself, about your project, and you learn that for life. Forsker Grand Prix, det har gitt meg en veldig ro når jeg skal presentere ting. Jeg vet hvordan jeg skal gå fram. Nå skal jeg ha et foredrag i overmorgen for nesten 500 stykker, og jeg kjenner at det kommer til å gå helt fint.